Video spiller en stor rolle I Windows XP Media Center Edition, både når det gjelder filmer, TV og DVD-er. Denne guiden hjelper deg å få mest mulig ut av TV-programmene og filmene du vil se. Du ser en gruppe venner spiller biljard. Disse vil hjelpe deg med å få best mulig bilde med Windows XP Media Center Edition. Konfigurasjon av systemet enkelt. Med denne guiden sørger vi for at du ser hele bildet. At bildene har riktig størrelse og form. At du ikke mangler skyggedetaljer. Eller at de lyse områdene ikke forvrenges. I tillegg til å gi best fargenøyaktighet på bildene. Avhengig av skjermtypen må du kanskje også justere farge- og tonekontrollene for å få så realistisk videogjengivelse som mulig. I tillegg til skarphetskontrollen som gjør overdrevne detaljer mindre synlige. Lyset I rommet en faktor som påvirker bildekvaliteten. Bruk litt tid nå til å sjekke om det finnes gjenskinn på skjermen, kanskje fra et vindu eller en lampe I rommet. Denne scenen vil bli gjort mørkere slik at du kan se etter gjenskinn på skjermen. Eliminering av gjenskinn reduserer belastningen på øynene og forbedrer samtidig bildekvaliteten. Hvis det nødvendig, bør du flytte lyskilder for å begrense gjenskinnet på skjermen. Veiviseren for skjermkalibreringen utformet slik at du får best mulig bildekvalitet ved bruk av Windows XP Media Center Edition. Du vil bli bedt om å velge hva slags type skjerm du vil kalibrere. Dette kan være en vanlig CRT-dataskjerm, en LCD-flatskjerm, en vanlig TV-skjerm, en bakprojektions-TV, en frontprojektions-TV eller en plasmaskjerm. Veiviseren for skjermkalibrering I Media Center hjelper deg til å oppnå et best mulig resultat med medieutstyret ditt. La oss sette I gang.